Nei, jeg skal nå gjennomgå et eksempel med resistans og spole i parallell. Jeg har en beskrivelse av kretsen her sånn. Det er altså en kapasitans på 240 millihenry, og den er koblet da i parallell med resistans på 180 ohm. På denne kretsen så blir det da påtrykt en spenning på 120 volt og 60 hertz. Nederst til høyre her så har jeg da tegnet opp kretsen, det er altså 120 volt, 60 hertz, og ja, resistansen på 180, og spolen på 240 millihenry. Det første spørsmålet er å beregne reaktansen i kretsen. Reaktansen er det samme som XL, og det betyr rett og slett motstand som befinner seg i spolen. Etterpå skal jeg beregne strøm, hvor stor strøm det går gjennom henholdsvis resistansen og spolen. Det betyr at jeg skal finne den greinstrømmen som går her, og den greinstrømmen som går her. Etterpå så er det å tegne opp en admittansstrekant for kretsen og beregne hvor stor impedansen er i kretsen. Og da er det da jeg får 1 over R og 1 over XL og må jobbe med dette. Så kommer til det. Da kommer jeg også innom noen andre matematiske betraktninger. Til slutt så skal jeg også beregne hvor stor faseforsyningsvinkelen er i denne kretsen. Hvis man ser på den første oppgaven og tar den først, så er den ganske grei. Det er stort sett å ta formelen for XL og faktisk putte inn verdien man har oppgitt. Nemlig at vi har 2 pi ganger med 60 hertz ganger med 240 ganger 10 minus 30, fordi vi snakker om millihenry. Da vil dere få et svar som er på 90,48 ohm. Den reaktansen jeg finner nå, den kan være viktig å dra med seg videre, for jeg får bruk for den når jeg skal beregne strømmen. Og når jeg beregner strømmen, så bruker jeg egentlig ren Ohms lov. Fordi jeg vet spenningen over R, jeg vet spenningen over XL som ligger her, og det betyr dermed sagt at jeg kan ta spenning og dele på motstandsverdien. Så, jeg tar dermed og finner strømmen gjennom resistansen. Snur på Ohms lov og sitter med I her alene og får U delt på R, altså 120 volt delt på 180 ohm, og jeg ender opp med 0,666666 i det uendelige ampere. Jeg tar og velger å gjøre det om til milliampere og runder litt igjen her, så jeg sitter med 666,67 milliampere. Det er altså strømmen som vil veksle over her sånn. Jeg tar og gjør det samme med når jeg skal finne strømmen gjennom spolen. Jeg sitter da altså egentlig med spenningen på 120 volt, delt på XL, som jeg regner ut her oppe, som er på 90,48. Da ender jeg opp med en verdi på 1,33 ampere, som går da gjennom den kretsen her sånn. Jeg kunne nå finne hovedstrømmen ganske enkelt ved faktisk å ta Pythagoras. Jeg vet det at IR og IL ligger 90 grader på hverandre, så jeg kunne faktisk tatt IR i andre pluss IL i andre og kvadratrot av dette, så ville jeg faktisk ha funnet hovedstrømmen min I som ligger her sånn. Jeg skal gå videre til neste oppgave. Så jeg skal altså tegne en admittansstrekant for kretsen og beregne hvor stor impedansen er i denne kretsen. Jeg tegner opp referansen min U, så tegner jeg også opp 1 over R som vil ligge sammen med U. Bestandig vil de ligge sammen i en parallell kobling. Over selve denne parallelldelen vil alltid 1 over R ligge. Jeg vil få 1 over XL som alltid vil gå 90 grader ned i forhold til referansen. Og summen av disse to, som da kalles for admittansen, vil da gå herifra og ned dit, og er da 1 over Z. Utifra dette så kan jeg nå finne impedansen til kretsen på bakgrunn av de verdiene jeg allerede har funnet. Jeg vet resistansen, og jeg vet XL. Jeg kan da finne denne verdien ved å bruke Pythagoras. Her har jeg egentlig tatt 1 over Z i andre, pluss 1 over R i andre, pluss 1 over XL i andre, og så snudd på den formelen. Det da har gjort at jeg selvfølgelig har tatt og fjernet opphøyde i andre ved å sette kvadratrottegn. Jeg har fått da i minus første for å snu det fra 1 delt på Z og snu det til
snu dette motsatt vei og få sett den over brøkstreken, så har jeg faktisk flyttet minus 1 over her. For å få 1 over. Jeg sitter da med, så jeg har egentlig tatt inverseverdien. Hvis ikke du fikk med deg dette her, så kan du se på forrige video som omhandler resistans og spoleparallellkobling og teorien bak det. Her sånn, så har jeg puttet inn bare verdiene i samme formel og ender opp med 80,84 ohm på impedansen Z. Bare Z-verdien altså. Det er ikke Y-verdien, men det er altså rett og slett Z-verdien jeg egentlig nå finner. Nå er det sånn at rundt dette her så skal jeg ta noen sånne matematiske betraktninger som dere sikkert har vært borte i matematikken. For en sånn formel kan jo skrives på flere forskjellige måter. For eksempel så har vi at 1 delt på Z er Z i minus første, og det er jo grunnen til at jeg har måte gjort dette. Hvis jeg da får Z, jeg har egentlig 1 over Z, og det jeg har gjort da er at for å få Z-en alene, så har jeg da puttet dette i minus første over her. Jeg har flyttet opp på andre siden. Så jeg hadde egentlig Z i minus første, men for da for å få Z alene, så setter jeg Z, og så flytter jeg minus første over på andre siden i stedet. Da får jeg snudd hele uttrykket, og jeg får Z-en alene, altså impedansen alene. Jeg kan også, for eksempelvis, så kan jeg skrive hele formelen på en annen måte. Nå har jeg ikke giddet å tatt den formelen her, jeg har tatt selve regnestykket. Og det jeg har gjort her sånn, er at jeg har det opprinnelige uttrenningen du har her. Der har jeg valgt nå å ta heller det tallet under brøkstreken opphøy de andre. Og det er også en måte å gjøre det på, fordi at 1 opphøy de andre er 1, 180 opphøy de andre, det er noe helt annet. Så jeg kan ta den opphøy de andre og den opphøy de andre, og jeg vil finne at 1 opphøy de andre bestandig er 1. Så dermed så er den formatet der er akkurat det samme formatet som jeg har her. Dere ser forskjellen. Her er parenteser og opphøy de andre. Men jeg kan slå det heller sånn her på kalkulatoren. Så vil jeg få samme svaret. Når jeg har gjort dette her, så kan jeg selvfølgelig også gjøre noe annet. Jeg kan fjerne kvadratrottegnet. Her. Og så tar jeg ganger her oppe med 0,5 i stedet for kvadratrott. For eksempel kvadratrott x, det er det samme som x opphøyd i 0,5. Så tar jeg bort kvadratrottegnet, så sitter jeg da og kan flytte 0,5 opp hit, og jeg sitter med minus 1 ganger 0,5 her oppe. Og hvis dere husker potensreglene som man har, så ofte med gang og del og sånn, så er det egentlig det man følger her. Så her sånn sitter jeg med minus 1 ganger 0,5, og man har da muligheten til faktisk å slå inn 1 del på 180 i andre, pluss 1 del på 90,48 opphøyd i andre, og opphøye hele det svaret du da får opp i minus 0,5. Du vil da få 80,84, for den formen her sånn er egentlig akkurat det samme som vi har her oppe. Denne her er litt mer møysommelig, men kanskje også mer å forstå. Så det må du huske på, at om du løser på den måten der sånn, så er det helt i orden. Men dette her er andre metoder som folk har da eventuelt benyttet seg av. Så det er opp til dere hva dere da velger av metode, men jeg anbefaler i hvert fall å ha forståelse for den som er merket i rødt her. Så generelt sett trenger jeg ikke å bry dere om denne formelen så mye, men jeg kunne faktisk skrive opp formelen for Z på den måten her som 1 over R i andre pluss 1 over X i andre opphøyd i minus 0,5. Jeg kunne også ha gjort noe annet. Du vet at jeg sitter med 1 delt på R i andre. Nå vet vi at 1 delt på R, det er det samme som R i minus første. Så det jeg kan gjøre her sånn, at jeg kan ta R i minus andre pluss X i minus andre, så har jeg på en måte gjort den der, hele det uttrykket der, umiddelbart. Og opphøyd i minus 0,5. Så, for å si sånn, 1 delt på Z i andre hadde vært det sånn som Z i minus andre. Det går akkurat for det samme. Og det er det jeg har gjort her sånn, bare for å forenkle uttrykket. Jeg har ingen muligheter nå til, i og med at jeg har pluss imellom her sånn, så har jeg ingen mulighet for på en måte å ta noe mulig part av. Ta det totallet og få det utenfor parentesen. Det er ikke mulig på grunn av at jeg har summasjon her, og ikke multiplikasjon. Så,
Men disse to formlene gjør akkurat det samme. Jeg har bare tatt R i minus andre, og da gjør jeg egentlig inverteringen, finner den inverse verdien med en gang. Så, men jeg skal gå videre til neste oppgave. Dette her, var bare noen sånne matematiske betraktninger rundt dette her, hvor man ser at det, ok, ting kan forenkles sånn formelmessig. Så disse som er i disse rektanglene er ikke nødvendig å tenke så veldig mye på. Det er egentlig meningen å få en litt dypere forståelse av hvilke matematiske operasjoner vi egentlig har med her. Og at det er muligheter å gjøre det enklere. Men denne formelen, det er den som hovedsakelig gjelder. Eventuelt at du putter opphøyd de andre ned til resistansen, og opphøyd de andre ned til XL. Jeg skal gå videre. Vi har en oppgave til. Jeg har tatt med meg den trekanten som jeg har, som er da admittanstrekanten. Jeg kan her, for å finne fasforsyningsvinkelen, så kan jeg gjøre det på flere forskjellige måter. Jeg kan selvfølgelig ta motstående til på hosliggende og bruke tangens for eksempel. Og jeg har altså flere muligheter, for jeg vet absolutt alle disse vektorstørrelsene nå. Men jeg skal nå finne fasforsyningsvinkelen, så jeg velger å ta invers kosinus. Og ta invers kosinus, så er det altså hosliggende 1 delt på R delt på hypotenusen, som er da 1 over Z, som jeg ligger her. Så jeg tar og kjører at phi er det samme som kosinus i min første, 1 delt på R delt på 1 delt på Z. Og når jeg får dette her og regner dette på kalkulatoren, så får jeg 63,31 grader. Jeg kan også selvfølgelig gjøre det på en annen måte. Jeg kan kjøre tangens i minus første, og da tar jeg altså motstående delt på hosliggende. Og da sitter jeg altså med motstående er jo 1 over XL, deler på 1 over R, og kjører invers tangens til dette, tangens i minus første, står ofte på kalkulatoren, så vil jeg altså også ende opp med 63,31 grader. Velger du da å kjøre invers sinus, så må du huske på at det er motstående delt på hypotenusen, og egentlig samme måten å regne ut på. Nå er det sånn at man kan selv tenke seg at jeg kunne kjørt tangens i minus første. Jeg kunne for eksempel kjørt ved å ha tatt R delt på XL i stedet, og det er måten jeg pleier å jukse på kalkulatoren, på grunn av at jeg er rett og slett lat. Det betyr at jeg hadde tatt resistansen i stedet for denne parentesen her oppe, og XL her nede. Så det er en mulighet, hvis du er litt lat, og dere kan prøve på kalkulatoren selv og slå inn begge deler, og det skal ende opp med samme verdier, om du har snudd på de eller ikke. Det var dette eksempelet, og takk for nå.